Johan og eh, hvordan har VM vært? Ja, De har vel overgått de flestes forventninger. Det hører vel på stemmen. Det er Litt, litt rusten. Eh, hvordan er det å være med eiere av Swix og på måte se den synligheten som Swix har på et ski-VM? Ja, det er jo nesten som Man blir både rørt og litt overveldet samtidig. Men Det viktigste er kanskje det som foregår bak kulissene. Vi har vært i smørebua både til Norge og til, til Swix. De tilbakemeldingene vi får både fra apparatene til løperne, og sånt, det er veldig bra. Så det er jeg veldig godt fornøyd med det. Hva har vært ditt sånn personlig høydepunkt nå under mesterskapet? Hvis du skal prøve å rangere det? Ja, Det blir jo litt sånn personlig, for jeg har jo ganske mange unge medarbeidere med meg og se de liksom slå seg løs. Og vi har en nyansatt. Hun hadde første, arbeid, første arbeidsdag her. Så det er litt gøy å se liksom at de tar litt av.